Hei, velkommen tilbake til kanalen David Jakob. I dag skal jeg bare si noe angående det som er veldig mye snakket om. Først, vi har ikke legget noen video på det lenge. Jeg bare sier at TV-aksjonen 2014 er veldig viktig dere er med og hjelper det. Fordi det er ikke så veldig mange i verden som har vann. Og det er ganske synd. For i Norge her nå, så er det nesten en sånn der følgelse, jeg vet ikke helt. Det er noe sånn rart at... Hva heter du, Rina? Jeg husker ikke, for oss er det vanlig å få vann hver eneste dag, og drikke rent vann. Men for alle er det ikke det. Det er ganske synd. Så jeg anbefaler alle, og når det ligner på søndag, jeg håper at dere tar dem imot og gir dem penger til TV-aksjonen. For det er ikke bra at det er så lite vann. Det er mange som er syke på grunn av det, og har faktisk dø fordi de ikke har vann. Så abonner og like denne videoen her, og gi penger til TV-aksjonen 2014. Ha det!